Ja, nå har vi kommet til første kondisjonalis. Og det altså skulle kjøpe, for eksempel, ville danse. Sånn at vi ser at her så hjelpeverbet i preteritum. Skulle, det preteritum. Og kjøpe selvfølgelig infinitiv. Slik lager man første kondisjonalis. Og nå vil jeg vise fire punkter for hvordan man kan bruke denne tiden. Punkt 1 forteller oss at dette som en type fortidsfuturum. Klarer du å forstå uttrykket fortidsfuturum? Det uttrykker hvordan vi en gang så framtiden for oss da vi var i fortiden. For eksempel, jeg skulle kjøpe en ny leilighet i fjor. Her tenker vi på, vi forteller om hvordan vi tenkte før om framtiden. Fortidsfuturum. Vi forteller om noe som skjedde før, og det vi forteller hvordan vi tenkte at framtiden skulle bli. Så det uttrykker det vi tenkte å gjøre, slik vi så framtiden en gang på et tidspunkt i fortiden. Jeg skulle kjøpe en ny leilighet i fjor, men så mistet jeg jobben. Og det faktisk om en plan. Men så kommer vi til punkt 2, og da beveger vi oss inn i et annet område. For nå begynner vi å snakke om at vi vil uttrykke ikke virkelige hendelser. For eksempel. Vant jeg i lotto nå? Her har vi preteritum. Ser du det? Vant. Det preteritum. Husker du? Vi kunne bruke preteritum for å uttrykke noe som ikke sannsynlig. Vant jeg i lotto nå? Skulle jeg gi? Skulle gi? Det første kondisjonalis. Skulle jeg gi pengene til en god sak? Så vi kan altså veldig elegant og fint kombinere preteritum med første kondisjonalis for å uttrykke noe som ikke realistisk. Men vi kan også uttrykke betingelser. Tenk på engelsk condition. Conditionalis, en betingelse i framtid. En slags hvis i framtid. Se på dette eksempelet. Skulle du komme på festen, får du møte mange hyggelige mennesker. Vi kunne egentlig like gjerne si her. Hvis du kommer på festen, får du møte mange hyggelige mennesker. Ser du den setningen her i presens? Hvis du kommer på festen. Den betyr det samme som skulle du komme på festen. Så her, i denne setningen, så ligger det et hvis. Det står ikke, men det ligger der, og det kommer inn der fordi vi bruker første kondisjonalis, fordi vi bruker condition, kondisjonalis. Skulle du komme på festen, hvis du kommer på festen. Så denne setningen her på en måte mer avansert, men den også helt vanlig og bra å bruke presens pluss presens. For å uttrykke betingelser, for å uttrykke en viss setning, altså. Og så brukes denne verbtiden også for å gi råd og anbefalinger. Du skulle gå oftere til tannlegen. Det første kondisjonalis. Det passer bra å bruke første kondisjonalis fordi det et råd. Etterpå
når vi skal se på andre kondisjonalis, da skal vi sammenligne denne setningen med andre kondisjonalis. Men det kan du bare tenke på til etterpå. Holde det i hodet til etterpå når du skal se videoen med andre kondisjonalis.